Nå. Tora fikk en sånn BH-topp i gave av Emilie, og den var kjempefin. Og så hadde Tora den på seg i gymmen, og da sa Hedvig at man kunne få kreft av å gå med sånn. Hva er det du snakker om? Hun kan ikke få brystkreft, hun har ikke pupper engang. Og Tora ble kjemperedd, for Tora er Tora, ikke sant? Og Shirin er Shirin, så hun skal liksom ta hevn. Oppå, så kan du ta flere lag og... Les høyt. Hæ? Les? Nei, hvorfor skal jeg det? Da leser jeg. Fra din blogg, 2. januar. Hallo, bloggen. Nå har jeg skrevet mamma, for jeg har hatt en krangel om BH. Hun sier jeg får ung til å bruke det. Jeg får ikke lov til å begynne med det før jeg fyller 13. 13 år? Det er kjempelenge til. Får det lov til å bruke BH? Hva så? Du må si unnskyld, Tora. Nei. Hvorfor det? Fordi barn ikke kan få brystkreft. Det vet du godt. Det sa du bare for å være misunnelig på BH-en til Tora. Og skal jeg si unnskyld til Tora, så skal jeg bruke resten av livet mitt til å skrive hatkommentarer på bloggen din. Og jeg kommer til å skrive 100 hatkommentarer hver eneste dag. Du er helt gal. Unnskyld. Takk. Shirin, du er helt gæren. Ja. Hun fortjente det. I dag skjer det. Hva da? Hvis ikke Julian spør Maja før dagen er over, skal hun spørre han. Skal du? Ja. Maja, så bra! Så dere det? Han fiksa på håret. Maja, han elsker deg. Der kommer hun igjen og skal ødelegge. Jeg bare hater Hedvig. God påske! God påske! God påske! Har du lukket alle vinduene? Ja. Sånn, da er vi ferdig. Ja. Jeg lurte. Du først. Nei, du først. Ok, men det er litt flaut da. Nei, nei, det er ikke flaut. Du kan... Det er ikke flaut. Det går fint. Ok, jeg bare lurer på om... Siden du er så kul, liksom. Du kunne spørre Thea for meg. Hæ? Om å bli sammen, liksom. Thea? Du må ikke, altså. Jo, det går fint. Jeg kan spørre Thea for deg. Kult! Så bra! Tusen takk! Jo, det var hyggelig.